Velkommen til sangen fra Bedehusland. Jeg har tatt med denne sangboken, Kristens sang. Den ble i sin tid gitt ut av Norges Kristelige Student- og Skoleungdomslag, og vi skal nettopp ta tak i noen av de typiske lagsangene. Og Martin Alfsen, som er vår faste kapellmester, leder det musikalske uttrykket. Men vi har selvfølgelig med en hovedgjest. Også hun har bakgrunn fra lagsbevegelsen, sitter her borte, Wenche Frogn-Sellegg. Jeg har lyst til å karakterisere henne med fire ord. Det er målvakt, medisiner, misjonær og minister. Jeg skal komme tilbake til hva som ligger bak de begrepene. En mann ved navn Mathias Orheim var salmeskribent, og allerede 19 år gammel så ga han ut en bok som heter Heimlokk, og inne i denne boka der fantes en sang som heter Hvor mye stort, hvor mye gildt. Det fortelles at Mathias Orheim hadde en ungdomsvenn som lå på sykehuset, og han var faktisk så syk at han lå på dødsleie, og i denne perioden så ble han en kristen. Mathias Orheim forteller at dette gjorde så sterkt inntrykk på han, at han skrev nettopp sangen «Hvor mye stort, hvor mye gildt». Og denne sangen ble mye brukt på en vekkelse i Kristiania i 1905. Thank you.
Frongseleng, velkommen til oss. Takk for det. Du har drevet med skrekkelig mye spennende opp igjennom. Men jeg har lyst til å høre, hva driver du med nå? Akkurat nå så er jeg lege for gamle på Namdal sykehus i Namsos. Og det er min hovedbeskjeftigelse. Du klarer å slå deg til ro med en sånn litt roligere tilværelse? Jeg vet ikke om det er så rolig, for det å være lege for eldre er litt av en misjonstilværelse det også. For å endre holdningene til eldre her i landet. Ja, men før dette altså, så var du, har du vært både justisminister, helse- og sosialminister, du har vært miljøvernminister, og så skrur jeg tida enda litt lenger tilbake, så har du også vært misjonær for den norske santalmisjonen i Bhutan, og så liksom noe helt annet, så har du spilt 42 kamper på kvinnelandslaget i håndball. Jeg må vel si at jeg har vært heldig, jeg har fått utfordringer hele livet. Mm. Og det er jeg jo veldig takknemlig for i dag, at det fremdeles er utfordringer. Mm. Lyst til å skru tida tilbake igjen, og så skal vi se på hvordan du hadde det, han har sagt, i gymnasiet i tida, i alle fall hvor du gikk hen på skole. Mm. Vi skal se noen bilder, og dette er altså Fagerborg videregående skole i Oslo, og det var det lenge siden du hadde vært. Ja, det er over 30 år siden, til tross for at jeg vokste opp like rundt hjørnet for denne skolen. Og det var jo der det hele begynte med lagsbevegelsen, for min del i alle fall. Det var en flott skole, og det er en stor skole. Ja, det er det, og den ser i hvert fall utenpå akkurat ut som den gjorde for 30 år siden. Mm. Husker du igjen hvor det var, eller? Du hadde lags... Ja, det var helt oppe på toppen under loftsplankene vi holdt til. Ja. Hun prøver å få bort gangen her. Vi kan være inn her, for eksempel. Ja, det begynner å ligne, man må si det. Nei, nei da, det var mer midt på bygningen. Ja, ja, der er jo vinduen, og jeg synes det var større. Ja. Kanskje det er tiden som har gjort det. Nei, det var her med skråtak, og, og der stod pianoet. Ja. Der satt sanglæreren i musikktimene, og der satt det alltid noen og spilte under lagsmøtene. Korrekt. Og så satte vi da stolen i en ring, for at vi skulle ha litt mindre skolepreg over det, da, vet du. Det skjønner jeg. Og her hadde vi faktisk et lite... Altid. Det var vel en skolepult, tenker jeg, med to lys, og der sto jo taleren og talte til oss, og vi var 15-20 stykker, kan jeg tro. Men vi møttes en gang i måneden, og vi ble en veldig, veldig tett krets. Hyggelig å høre. Ja. Det var jo ikke så veldig mange, 20 stykker, men det er tydelig at det skjedde noe med deg i den tiden. Ja, jeg vil si det. Vi var få, og vi kom fra mange forskjellige klasser, men... Når vi var sammen på lagsmøtene, og ikke minst når vi sang sammen, så følte vi et veldig sterkt fellesskap. Men jeg tror nok kanskje at vi var sterkere i bønn enn vi var i pågangsmot overfor medelevene. Da. Og vi var jo ikke noe så veldig synbare i skolebildet. Jeg tror håndballlaget på Fagerborg skole var nok bedre kjent enn skolelaget. Ja. Det må jeg innrømme. Men det la et grunnlag altså, som for meg har vært resten av livet. Det å være kristen og gå på lagsmøte, ble du sett på som litt sær? Nei, jeg gjorde ikke det. Det følte det ikke slik, men det var evig en kamp med å fortelle at du var med i laget, og med å prøve å få andre med i laget. Jeg tror nok de fleste allerede da forbandt meg mest med idrett, for jeg var jo veldig aktivt med også i det miljøet. Og det å på en måte forene disse to miljøene, det ble en stadig daglig kamp, vil jeg si så å si, på skolen. Ja, hvordan, altså, var dette vanskelig? Kunne du på en måte ta med deg noe av din kristne tro inn i landslaget, han har sagt, eller inn i håndballmiljøet i alle fall? Ja, vet du, det var jo noe av det vi stadig prøvde å fortelle hverandre, at vi må stå frem og vise hvem vi er, og da var det å putte Nytestamentet ned sammen med håndballklærne, og ta de med seg, ikke minst når vi da skulle på turné og overnatt, men det skulle litt mot til, altså, å få testamentet opp fra baggen og legge det på nattbord, og det var jo aldri noen som var ubehagelig av den grunn, men jeg følte at dette krever mot. Mm.
Men det var en liten seier hver gang du fikk det til. Men hvis jeg tenker omvendt, kunne du ta med deg noe av den gleden som du hadde i håndballmiljøet og dette sportet, disse tingene her, inn i lagsmiljøet? Ja, det var kanskje det som gjorde størst inntrykk på meg i laget, som ikke kjente noe til lagsbevegelsen og kanskje egentlig hadde stått litt utenfor det kristne fellesskap. Jeg trodde kristne var kjedelige. Jeg trodde de hadde et trist liv. Jeg trodde de var alvorlige og ikke kunne være med på noe. Det var bare ting de ikke hadde lov til å være med på. Men det var den store opplevelsen i laget, synes jeg, at det var en ungdomsgjeng som var veldig glad, og som reiste til Nordmarka, reiste på påskeleire, holdt gudstjenester ute i fjellet. Det var et helt annet ungdomsliv enn jeg hadde trodd på forhånd. Og så fulgte du lagsbevegelsen etter hvert som du sluttet på gymnasiet og begynte å studere medisin? Ja, og det er klart at i et studentmiljø så blir din tro satt mye sterkere på prøve. Der er konfrontasjonene hardere. Så der var det ikke noe spørsmål om du ville vise hvem du var eller ikke. Der måtte du stå frem og fortelle at du var med i skolelagsbevegelsen. Det ble en nødvendighet. Var det vanskelig på en måte da, som du sier, å ta vare på din kristne tro i den perioden? Nei, det var vel egentlig ikke så vanskelig, men det var hele tiden denne litt dårlige samvittighet du hadde fordi du ikke hadde våget å spørre den som sto ved siden av deg på labben eller den som satt ved siden av deg på lesesalen om de kanskje kunne være med på et lagsmøte. Men jeg fikk jo til og med i studietiden Gro Harlem Brundtland med meg på et stort lagsmøte i Oslo Lærerskole, og jeg tror faktisk at det var Hallesby som talte den gangen, og det gjorde utslettelig inntrykk på oss alle. Ja. Men opplevde du på en måte at det var litt flaut å ta folk med seg inn i dette miljøet, eller var det raushet altså? Nei, selve miljøet var raust, og det var det gode for alle. Uansett hvilket miljø du kom fra når du kom inn i laget, så var du en i fellesskapet. De tok veldig godt vare på deg. Så jeg tror nok redselen gikk på dette å gå og prøve å overbevise en og annen, og helst mange, om at de måtte bli med. Det var der barrieren lå, i oss selv, tror jeg. Og så vet jeg at sangtradisjonen har jo vært sterk i laget, og det er noe som på en måte du også har båret med deg i den tiden. Det er jo litt spesielt med disse bøkene, som er kristen sang, altså, som er en sånn typisk lagssangbok, som jeg nevnte så vidt i sted. Og du må vise den litt opp, for her har du jo liksom hilsener på sangene. Hva kommer det av, når jeg har sagt? Ja, ikke minst på leire, så skrev vi jo i bøkene til hverandre. Vi skrev navn med den sangen vi likte best, eller kanskje vi ønsket å gi en hilsen til den som eide boken, ved å skrive navnet på en bestemt sang, som da hadde et budskap. Og jeg ser jo, jeg har sikkert en 50 navn i denne boken i dag, og jeg må jo innrømme at jeg vet de kanskje ikke mer enn 2 eller 3 av de er. Nei. Og så har du nevnt for meg litt tidligere her at kallet til tjeneste, altså det å leve som kristen videre, det var en utfordring. Ja, på den ene siden var det dette å få andre med, og så var det ditt egen plan og Guds plan med ditt liv. Og det var veldig viktig for oss å finne den planen og prøve å finne den tjenesten som han ville bruke oss til. Og det står veldig sterkt i bevisstheten min fra den tiden. At vi har en tjeneste, og vi må finne hvor den er. Vi har satt sammen et lite portpourri av 3 sanger som er typiske lagsanger. Det er Vi her i dette skolelaget, Ungdommens frelser og Jeg har en tjeneste stor for Gud.
Som aktiv høyrepolitiker og minister, har du kunnet få tid til å pleie noen av disse, liksom, disse sangene videre og tatt det med deg videre? Jeg har vel egentlig ikke det. Jeg synes helt til på en måte politikken slukte en, så fikk man være med i fellesskap og gå i kirken, men å være ukependler i 11 år med 70 mil vekk fra familien, så ble det 5 dager arbeid og 2 dager hjemme i sin egen stue. Og, det var i grunnen en kamp om å få en stille stund hver dag. Det var heller ikke da noen motstand, men det var rett og slett å organisere dagen og livet sitt, slik at man får tid til å ta en stille stund. Og det kan jeg ha problemer med den dag i dag. Men når jeg ringte og spurte om du kunne tenke deg å være med i dette programmet, og liksom ga litt av rammen hva det handler om, og så sier jeg du må se i sangboka, se om du finner noe av disse tingene. Og så blar du opp, og så kom du med masse sanger med en gang. Ja, og det er sangene fra lagstiden. De sitter jo så dypt i en, at en blir jo glad bare en hører sangene her. Mm. Og det tror jeg betyr veldig mye for ungdom, at de kan synge sammen på denne måten. Det er en sang som heter «Store Gud, vi lover deg». Ja. Den sang vi ofte på leire, påskeleire eller sommerleire, og det var, vi var jo så få, så kom vi sammen med sånne små grupper fra alle andre skoler, og kanskje fra hele landet, og plutselig var vi 400, 500, 600. Og den følelsen av at mange bekker kommer fra alle kanter, og så ble vi som en stor, flommende elv, så sang vi ut gleden da, i nettopp den sangen der. Og det var store øyeblikk. «Store Gud, vi lover deg», ble skrevet av den katolske presten Ignaz Frans i 1771. Og med oss til å synge denne sangen har vi en trofast formidler av kristen sang og musikk gjennom en årrekke, Gunstein Draugedalen. Høyt din makt og ære stemmer opp fra jorderik evig sang med engleherre vend mot oss ditt velbehag og vårt hjertes takk mot tak for din trone står syngende den store skare hilser evighetens år frelst fra jordens nød og fare mektig bruser sangens liv. Grenser vidt utvider famner vart et folk på jord stunder mot i seletider da o Jesus Krist for deg er det knisk om bøye seg som makt ett med Faderen og Sønnen kom som Jesus selv har sagt styrk oss troen håpet bønnen fyll hver fattig sjel som tror med den kraft som Også denne gang har vi valgt å ta med en sang av den kjente svenske forfatteren Lina Sandell. I 1865 så skrev hun en sang som heter Barnets aftonbøn, men i Norge kanskje bedre kjent som Bre dine vida vinger. Og Wenche, den kjenner du også til og har minner knyttet til. Jeg synes det er slik en god sang å avslutte kvelden med,
Jeg husker de pleide å reise inn til Nordmarkskapellet på lørdagskvelden for å gjøre klart for gudstjenesten på søndag. Og da avsluttet vi ofte på lørdagskveldene med å gå ut i Nordmarka i kalde vinternatten og så den fantastiske stjernehimmelen. Og så tok vi hverandre i hendene og så sto vi og sang av våre lungers fulle kraft nettopp den sangen der og følte at da kunne ingenting i verden skade oss. Da var vi trygge. Og med denne kveldssangen takker vi for nå. Give me good.